Jeg er 10 år eldre. Og det merker jeg jo litt her og der. Jeg tenkte gjennom puberteten et par ganger til. Særlig det siste føler jeg at jeg har lært veldig mye som jeg skulle ha lært for 10 år siden. Det at vi får gjort noe i det hele tatt som band, det er jo et under, altså. Vi er jo et unikum av mangel på organisasjon og strukturert liksom virke. Vi drar i 3 retninger hele tiden. En del mer desillusjonert på mange ting, liksom. Sånn utifra de tankene man gjorde seg om å bli musiker og og liksom følge ens egne drømmer så langt man kunne ta det. Det er en virkelighet oppi det som er ganske annerledes enn mange er klar over. Og for meg så tror jeg det var liksom de siste 5 årene jeg føler at jeg liksom har gått fra å være veldig barnlig på mange måter til å kanskje ikke bli voksen etter det. Lengter du av og til tilbake til det livet du hadde før du ble popstjerne? Ja, jeg er liksom den i bandet som er mest sånn som har lettest for å ty til ekstremer der, liksom. Jeg blir veldig jeg føler meg veldig lett fanget, liksom, og lengter ofte til en annen tilværelse. Men er du kommet til et punkt der du kanskje tenker til å bli lei av all suksessen og viraken? Suksess og virak tror jeg vi alle 3 ble veldig lei av veldig raskt. Jeg tror når vi kom til England, før England så hadde vi et band som het Bridges. Der brukte vi alle ordet kommersiell. Og i Norge på den tida så var det jo stort sett bare norsktoppen. Så det var ikke noe sånn listekjør, egentlig. Men når vi kom til England, og etter et par år der vi dro på klubber, og vi så liksom hva som foregikk der sånn, så begynte det å vokse et sånn behov for at, ok, dette her kan vi fikse også, liksom. Vi kan være like catchy som noen annen. Så vi gikk inn der. Jeg tror de 2 første årene det var det som var målet, altså spille og skrive regnspikka hits, liksom. Vi var jo klart mer naive når vi startet. Ikke minst i den målrettingen vi hadde, kan du si. Vi trodde jo at vi kunne bare bli kjent først for det vi gjorde, liksom. Bare liksom conquer the charts. Og så kunne vi, når vi først hadde den posisjonen, så kunne vi fritt utvikle oss slik vi selv ønsket. Det var jo der tok vi feil. Så enkelt det ikke. Altså. Når du først har blitt kjent for noe, så er det veldig vanskelig å riste det. At du var en dagdrømmer da du var ung. Du levde i din egen verden og hadde en frodig fantasi. Og ble du kanskje sett på som en særing? Ja, det gjør jeg sikkert. Det gjør jeg vel ennå, tror jeg. Du har til og med påstått at du ble mobba da du var liten. Det er nesten vanskelig å tro. Sier du det? Ja. Det er liksom enhver form for sånn ekstra oppmerksomhet har mange likhetstrekk, enten det er negativt eller positivt på en måte. Så jeg lærte mye om folkemasser, kan du si, på en måte, føler jeg, i den første fasen, i den tidlige skolefasen. Jeg ble mobba veldig kraftig da. Det var en veldig tung periode. På hva måte ble du mobba da? Jeg sa mye teite ting, jeg sa mye rart, tror jeg. Altså, jeg fant på greier som ikke var sant. Og enten så er det sant, eller så er det løgn, ikke sant? Og alt jeg sa var i grunnen løgn, eller mesteparten av det. og da blir du hivd ut, altså. Fikk du juling også? Ja. Er det godt å komme hjem igjen til Asker nå, da, og så vise deg å ta igjen? Ja, nå er jeg kommet hjem for å banke dem opp. Nei, det er jo da en ganske lenge siden, men det hadde en betydelig innvirkning på hele min ungdomstid. Det hadde det. Jeg tror faktisk også at det er ganske vanlig blant folk som senere stikker nesa ganske langt fram. Altså, de har vært gjennom sånne runder. Men selv om du har blitt mobba, så har du vel alltid hatt ganske stor tro på deg selv? Nei, absolutt ikke alt. Det går også i bølger. Men den kan være uforsvarlig stor. Men det er sånn den må være, egentlig.
Mener du at du har litt for stor selvtillit i dag også? Nei, den er ikke for stor. Det spørs hva du mener, liksom. Den kan være urealistisk, men det er nettopp den driven der som gir deg muligheten og friheten til å gjøre ting som du ellers ikke ville gjort. Det er ganske viktig, tror jeg. Men jeg kan være veldig usikker i andre faser, og da er jeg ubrukelig. Jeg tror for meg er det låtskrivning er en ting, og så er det hvordan du arrangerer det og produserer det på den andre. Og når du leser platekritikker, så er det veldig mye akkurat produksjonen du får kritikk på. For jeg vet at det er låter fra første albumet som lett kunne ha funnet plass på Memorial Beach og siste del på, liksom. Så en låt, en god låt, den bare kommer, altså. Hver gang jeg skriver en bra låt, så tenker jeg det er antageligvis den siste. Det er 12-11. Kan du nynne litt av den? Husker du den igjen? Ja, lagd på blokkfløyte, sånn kunne bare de hvite notene. Den gikk noe sånn som det er hit, det, altså. Jeg synger min sang om vinden, heter den. Ja, og det er bare... Jeg husker ikke teksten, men et par strofe. Den er liksom... Jeg kan plystre den, kanskje. Ok. Yeah. Den siste noten der var veldig viktig. Det var sånn grepskifte. Ja, men det var jo da, men det var veldig tidlig da. Det var når jeg traff Magne at vi virkelig begynte å skrive låter. Hadde lært et par grep på gitaren og sånn. Da gikk det mye rockoperaer og svære ting. Og vi gikk på interrail 3-4 ganger hvor vi hadde en sånn låtskriverkrig. Så du visste alt fra du var liten at det var komponist og tekstforfatter du ville bli? Det begynte rundt da, ja, sånn rundt 13-14. Da Magne hadde et band nede i gata. Jeg holdt på med en som hadde et hjemmeorgel. Jeg hadde sånn der hjemmespikker av trommer. Når vi hørte at Magne hadde en forsterker og sånn, så var det bare full klaff. Veldig tidlig opptatt av musikk. Fra jeg var 3-4 år, så viste jeg tydelig tegn. Da jeg begynte å spille piano i den alderen der, og begynte liksom å finne på egne ting og sånn. Men så, til mine foreldres glede, kan man si, så de dette og skaffet meg lærer. Og det øyeblikket jeg fikk lærer, så døde gnisten fullstendig. Og da gikk jeg vel og lærte piano i 8 år, tror jeg. Og lærte ikke en note, altså. Du fikk en dårlig lærer, altså? Nei, han hadde en umulig elev. Jeg tror ikke jeg hadde dårlig lærer. Jeg spilte trombone også i et korps, og det var jo bare tull. Jeg spilte liksom... Jeg kunne jo ikke noter. Og jeg kunne jo ikke følge de andre heller, fordi det ikke var interessant, altså. Jeg ble ikke tent på det. Så jeg spilte bare mine egne greier, og greide å gjemme meg liksom i virvaret av uttoner. Faren din spilte også i band, og er det han du har arvet musikaliteten din etter? Det sies så i familiesirkler. Ja, far din omkom i en flyulykke da du bare var 5 år gammel, og da var du vel alt for liten til å kunne være med han ut på spillejobber? Det eneste enkelt klare bildet jeg har av han er at han øvde på trompet. At han sto liksom med trompetene rett ned og et ben oppå sånn puff og spilte. Det er liksom eneste jeg husker. Så det er klart det henger jo sammen med en form for musikalsk tilknytning, akkurat det minnet der. Så det er klart at det har vært mye rare tanker man gjør seg når man liksom er i samme situasjon og har et lite barn, selv er ute og reiser mye, borte mye og driver med musikk og flyr mye og liksom av og til så er det liksom litt sånn skremmende paralleller på mange måter, for
Jeg ønsker på en måte å ivareta et normalt familieliv, og liksom kunne gi familien det som kanskje ikke var mulig for meg, da. Føler du at du forsømmer familien din på noen måte? Ja, hele tiden. Og det er en sånn dårlig følelse du sitter med konstant, det tror jeg, som du bare må, som du aldri må slippe tak i. Hvis sønnen din, som nå er ca. 3 år, hvis han når han er 20 vil til London for å søke lykke som musiker, vil du da holde han igjen og si at nei, bli hjemme? Ja, jeg drar fram alle de gamle aha-utklippene og prøve å forklare hva det egentlig dreier seg om. Det er klart, jeg håper jo at jeg er en type forelder som greier å la han ta avgjørelsen selv, men jeg har i hvert fall noen år på meg nå til å prøve å manipulere han i en eller annen retning. Så du tror at sønnen din kan bli like lykkelig om han spiller i et lokalt band og har en vanlig 9-4-jobb? Absolutt, det er ikke noe suksess og alt det andre som vi har liksom fått med oss, er ikke noe, har ikke noe med lykke å gjøre.